Da er vi oppe ved Storart i dag.
Jeg får ikke spist den, ja. Du gjør ikke den, skal jeg ta den opp for deg. Det er bløtt. Mye vann. Prøv å komme seg helt siden forbi her da. Ja. Går det bra med deg? Gå litt opp til høyre der nå, så kom den stien på oversiden der. Gå den veien der. Ja, men her er det så bløtt. Åja, for her er det kjempe... Gå rett frem mot meg her da. Ned der, rett frem her. Ja, men det er bløtt hele veien, det er bløtt. Ja, det ser ut som du kan gå over tørt på nesiden her, skjønner du? Hvis du går der nå, og så holder du litt til høyre til, for det er bjørketreet. For jeg er glad det blir bløt i bena her nå. Ja.
Ja, for det så tørre ut akkurat langs kanten opp der, så er det tørt hit, for nå er vi på oversiden av bekken. Fint er jo storart i dag. Ikke et menneske ut heller.